Det er en bare i meg videre. Vi kaller fiskebaren. Kan du forstå hva for? Fiskebaren i meg videre, ja. Ja, det er jo virkelig seriøst. Da skal du finne sola, så sitter vi. Ja. Og det er 30 mil til havet herifra. Åh, jeg må starte trekkeren. Det har ikke jeg. Nå var det i orden. Hva? Ja. Ja.
opp noen ting du drar med. Trekk den et hakk frem, så ikke hjulet står akkurat der de skal kjøre ut. Ja, det trekker. Ja, men et hakk sånn. Nå står det enda bedre. Kan du låse sånn inn på den? Enda mindre ut. Hadde jeg satt den lenger ut der, så hadde jeg redd med den. Vet du bakken, hva bruker du på tingene? En... salat eller... Har du en selv på noe? Kan du ha noe med skulle låse? Du går på det løte, ja.